Henrik Furubotn og Sogndal er nærmest skåring før pause i førstedivisjonsoppgjøret mot Moss. Men med 40 år gamle Håvard Flo på banen etter hvilen blir det større fart på laget fra Saftbygda. Sogndal får straffe, og Ole Jørgen Halvorsen er sikker fra kvittmerken. Så er Barry Kader frempå. På andre forsøk lykkes sirkusartisten. Like myk er nok ikke gamlefar Flo, men skuddfoten er det ingenting å si på. Det ender 2-0 til Sogndal, som leder førstedivisjon med superreserven Håvard Flo. Ja, Håvard gjør jobben fortsatt. Fantastisk ut. Så jeg tror det var kanskje litt av det som endret kampbildet også. De måtte ta mer hensyn til Håvard, og da kom vi lettere til rundt på kantene og fikk mange innlegg etter hvert. Hvis det blir elitseriespill utpå her til neste år, er du med der også? Tvilsom.